Hei alle sammen! Dette her del 2 av videoene våre fra en serie på 3 om ting som omhandler spillverden. Vi lader opp til The Gathering som vi skal på i påsken. I denne videoen har vi tenkt å vise frem ting vi har på lager. Det første jeg ønsker å trekke frem denne figuren her. Det en liten bobblehead, det en zombie hula girl fra Dead Island Riptide. Og med denne figuren så følger det med en banner. Den litt større enn det jeg kanskje kan vise frem, men der altså den. Vi har også pop vinyl figurer fra Funko på lager. Her da en liten figur av Claptrap. Og så har vi også Illidan og Arthas fra WoW. Den siste lille tingen jeg ønsker å trekke frem en søt liten nøkkelring av Sonic the Hedgehog. Vi i kontakt med Blizzard også, og vi prøver iherdig å få lov til å videreselge varene deres. Så forhåpentligvis så kommer det på lager etter hvert. Det noe du savner, har du tips og ideer til oss om ting du gjerne vil at vi skal ta inn, skriv i kommentarfeltet under, og så ser vi hva vi kan gjøre. Det var alt for denne gangen. Den var superkort. Vi hadde ikke så veldig mye på lager, men det kommer mer før The Gathering. Vi håper du likte oppsummeringen, og så ses vi igjen neste uke for siste del av videoserien vår, og da skal vi ta for oss ting som kan skaffes. Hei så lenge!